Så før man spiller en fotballkamp, en håndballkamp, en tenniskamp, så bør man ta og varme opp først. Og det er rett og slett for å få kroppen varm, for å få blodet til å sirkulere, og for å yte sitt beste mentalt og psykisk i de minuttene det gjelder. Og på like linje så gjelder det også i e-sport. Du bør ta og varme opp før du spiller Fortnite, før du spiller CSGO, før du spiller Apex, skal du spille mot hver også, så bør du ta og varme opp for å få det til å sitte i fingrene, og for å gjøre seg klar og aktivere denne hjernen, for du bruker utrolig mye av hjernen når du gamer. Hallo alle sammen, mitt navn er Fredrik Elnorvin, og det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å ha deg her på min kanal. I dag så skal jeg vise deg mine tre personlige beste oppvarmingscourses i Fortnite. Jeg gleder meg utrolig masse til det her, vi bare tar og kjører på med en eneste gang. Så det aller første mappet som jeg ønsker å vise dere heter da All Skill Level, som er da laget av Kandook. Dere finner også alle ID'ene under i beskrivelsen, og creatorsen kan som har laget det her. Basically, hva det her er et oppvarmingscourse hvor du er da øver på edit, så du har nummer 1 som er begynner, nummer 2 er medium, og nummer 3 er da pro course. Så du kan ta og start nummer 1, som sikkert du forstår, så er det egentlig ganske simpelt. Du bare editer deg egentlig gjennom alt sammen, og sånn fungerer det. Hvis du liksom på en måte er ganske ny i Fortnite og ikke er så veldig, veldig flink på å edite enda, så ønsker jeg å gi deg en personlig anbefaling. Oi, skjønt der da, haha. En personlig anbefaling med å rett og slett bare å dra på en egen øy og bare øve på å sette opp for eksempel en vegg, og så øver du på forskjellige editser som er her egentlig, rett og slett mer eller mindre. For å bare egentlig få en liten feeling av det, rett og slett. Og så kan du på en måte gå litt mer avansert etter hvert. Så her da, her er jo veldig, veldig enkelt da, for min del. Så, men jeg har jo spilt Fortnite en god del, så det er kanskje heller ikke så rart. Jeg vet ikke om det er variasjonen egentlig, så for at bygging handler egentlig bare om muskelhukommelsen i Fortnite. Du må bare, det er refleksjonen, chat. Kanskje ikke tenke over det heller. Så da kan vi ta og gi oss på course nummer 2. Den her begynner vel å bli litt mer avansert egentlig. Her begynner det å gå litt mer raskere. Jeg sprinter jo hele tiden også, så her, oi sånn, se der da. Så her blir det nok litt mer avansert. Det kommer til å gå egentlig helt fint. Ikke at jeg er noe Fortnite Pro egentlig. Jeg trenger kanskje litt mer øving. Det skal jeg ærlig innrømme. Det trenger vi egentlig alle sammen. Så her da. Åh, herregud, så flytt. Nå har vi allerede kommet oss over på stairs og floors. Det er veldig, veldig spennende. Her går det ganske rad unna, enkelt greit. Men så kan man ta og variere. Gå fra venstre til høyre. Venstre, hopp over, åpne opp helen, der, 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 gjør det enkelt og greit egentlig, trenger ikke å gjøre det så komplisert. Men er du veldig ny på det her, så kan jeg anbefale deg å ikke sprinte, men heller ta det rolig og bare gå, for da får du på en måte sotte liksom det basic fundamentet her, sånn som veldig, veldig sakte, så går det fortere automatisk egentlig. Du kan ta på siden for eksempel, kan ta høyre, venstre, så kommer man her, tilbake til stairs og floors. Se her da, jeg ser allerede på hva jeg er med på i hvert fall. Den her er også veldig, veldig fin, hvor du tar hoppet fra venstre til høyre. Den er veldig, veldig kjekk også når du gjør 90s, eller hvis du for eksempel blir blokket. La oss si at hvis du, ok, hvis du for eksempel har plassert et floor and trap over deg, nei, opps, hopp over dit, og så går man over hit. Og da så hopper vi over til nummer 3, og det her er da Pro Curse. Den er mye mer vanskeligere, det er jeg sikker på. Se her, her ser vi til cone og greier også, oi sånn. Den her går vel egentlig litt mer saktere for min del egentlig, siden jeg er ikke så pro som det her. Da skal jeg på andre siden, skal jeg ikke da? Da skal jeg, vet du. Se her, vet du. Og sånn går det egentlig, basically. Gjør dere den her coursen og klarer alle sammen veldig, veldig fint, eller bare gå gjennom den generelt egentlig, så tror jeg du skal mer eller mindre være ganske klar for å prestere bra i fight, altså. Se her da, altså jeg har ikke å varme opp med de her coursene her i dag. Dette er første oppvarmingscoursen jeg gjør i dag. Som du ser så går det mye bedre etter hvert som jeg bare øver på det. Jeg hater den her, ass. Jeg hater den her. Det var sånne klapper eller sånne knopper i midten, så jeg ikke får plasser eller fikk å springe i midten og det er dritt. Men i alle fall bare det å gå gjennom 1 og 2 av mappet, kjenner jeg det allerede har gitt meg stor effekt, eller oppvarmingseffekt. Og det er veldig, veldig positivt. Oi, den her er veldig spennende. Den her synes jeg er veldig, veldig artig. Den her må jeg trene mye mer på, egentlig. Du må faktisk edite, så må du hoppe ut. Så må du hoppe sånn, der, hopp, hopp. Hopp, for tidlig der. Så her, ja. Den her har jeg fått litt komplisert, da.
Den er veldig, veldig morsom og litt komplisert. Her så må det være bygd denne. Oi. Det må vi ut. Ikke at denne var så veldig lang, men sånn er det. Så da er jeg ferdig med å vise dere oppvarmingskurs nummer 1. Nå tar vi og beveger oss på noe som er litt vanskeligere, og som har litt lengre lengde på det, nemlig oppvarmingskurs nummer 2, og det er da Noisy og Martyrs Warm Up. Jeg sier det igjen, som jeg sa i stad. Du finner ID'en og creatorsen under i beskrivelsen, hvis du også ønsker å teste ut det mappet her. Så det første mappet, det var jo ikke så veldig, veldig stort. Det er veldig, veldig greit å bare gå gjennom det, for å bare få det og sitt, men her beveger vi oss til over til generelt alt egentlig, så varmer vi opp alt fra building til combat til editing og generelt alt. Så her plukker du opp assault rifle, du plukker opp pump shotgun, du plukker opp heavy shotgun, og så har du et nytt våpen som ikke har kommet ut i det faktisk, som jeg tror jeg skal da plukke opp den her, tror jeg ikke. Men i hvert fall, vi starter med enkle og greie 90s. Hvis du ikke på en måte er kjent med dem her, så burde du bare ta oppvarm på din egen øy. Du får se der, og jeg skal, hvor skal jeg egentlig noen? Jeg skal, her skal jeg ut. Yes, supert. Her skal man gjøre det på det venstre. Da blir det litt mer avansert igjen. Jeg egentlig liker bare å ta noe juks litt annet som det her. Bam. Og så kommer vi oss opp. Og så er vi over til editing. Rett fra building til editing. Se her da. Choker med en gang. Det er herlig, ikke? Men så går det sin gang når du på en måte har kommet deg inn i flowen. Og så over på ramp building, sånn som vi gjør i stad. Her går det faktisk litt bedre enn det gikk forrige gang også. Tror jeg, håper jeg. Nå jinxer jeg det garantert. Akkurat, ja. Og så på herren. Herren tar litt lengre tid. Herren er, synes jeg tror jeg faktisk jeg aldri har brukt for den her før. Jeg synes den er litt unødvendig. Men det er jo fint. Og så bare kom seg ned igjen. Går over til shotgun, skyter dem som er her. Treff dem selvfølgelig, Fredrik. Det er kanskje en stor fordel. Bam. Her kan du gjøre akkurat som du vil egentlig, om du ønsker å edite sånn. Å skyte, eller om du ønsker å for eksempel ødelegge det, og så replace og så prøve å skyte dem. Det er helt opp til deg, på hvordan du ønsker å spille det. Dette er jo editkort som du vil stemme egentlig alt på. Så kjør på, du skal få til å stemme akkurat som du vil. Her også, skyter vi, bygge. Eller om du bare ønsker å rett og slett seg og gjøre den, og så bang. Og det var basically det. That's it. Og det er en sånn medium helt grei lengde på egentlig. Jeg bruker veldig ofte å kjøre den warm-up kursen her, for siden jeg synes den er veldig grei, siden at den er ikke så veldig, veldig lang heller. Den er en helt fin lengde. Og så bruker jeg å gå ut hit, og så bruker jeg å varme opp da på 90s egentlig, bare for å gjøre dem kanskje varer litt lengre med å hoppe ut her. Kom ut på siden. Sånn, ikke sant? Øve på hva som er blokka. Varme opp skikkelig godt. Kjøre på med 90s en gang til. Ta litt lengre andre. Varierer litt randet, så jeg får varme opp da. Sånn som på en måte jeg burde ha gjort det. Så det var da oppvarmingskurs nummer 2, og da beveger vi oss over til det siste oppvarmingskurset, som er også det lengste og det mest avanserte, som er da Fortnite World Cup Edit Course, og den her er veldig, veldig, veldig bra. Og nå vil vi sette av en hel dag til å kun game Fortnite. Så vi tar og starter den egentlig. Den her er veldig, veldig lang. Jeg tror det tar rundt 10 minutter, et kvarter faktisk på fullføren. Jeg har ikke tatt noe sånn nøyaktig tid på hvor lang tid det virkelig tar. Men den er, altså, den her er lang. Den er lang og veldig, veldig bra. Du snakker merke det at du får virkelig varme opp bra etter du er ferdig med den her. Så ja, når den her kom ut i alle fall, så kunne jeg i alle fall vinne cash for det der her. I want to make the course to editing, bla bla bla. With less gimmicks, og det er masse, masse info. Du har YouTube-kanalen hans her, du har Twitteren, og så er det basically det. Så vi startet av i alle fall bare med å edite egentlig roof og floor egentlig, enkelt og greit, så kjører du bare på hele veien. Jeg bruker også som regel å varme opp med å gjøre for eksempel dra til høyre først, og så over til venstre, gjør sånn, ikke sant? På å varme opp skikkelig, for da vet jeg at jeg er klar til å spille Fortnite etterpå. Det er veldig mye program jeg ønsker å øve på det her, ass, det skal virkelig sies. Og det som altså er å slite veldig mye med når det kommer til editing egentlig, det er det faktisk å kun klare å fullføre dem. For at det som jeg gjorde veldig mye i starten var at jeg, sånn her for eksempel, det som jeg gjorde veldig mye i starten var å ikke fullføre editsa. Og det sliter jeg faktisk med en dag i dag også. Det er på at jeg gjør det alt for fort, og så, eller jeg slipper knappen alt for fort, så jeg klarer ikke å fullføre editen. Sånn, og så beveger vi oss over til denne delen liker jeg veldig, veldig godt hvis du skal varme opp før en
för en World Cup för exempel är den scrim matchen här är väldigt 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 bra. Så startar enkelt och grejt med så här. Det här är en sån ting som jag har fått som öva på. Jag är inte flink på den här i det hela tatt. Jag är bara choker på den här. Sån här ska jag öva massa massa på när jag är i plegan eller på egen hand egentligen. För den är väldigt väldigt bra att öva på den här och så här. Det är väl nog närmare. Så måten jag gör det på är basically att edita upp ner, vänster höger. Upp ner, papam, papam. Jag prövar på något också att göra det en sån circular motion egentligen så jag kan bara så jag kan göra såna här, men det är lite vanskligt för du måste vara mittstilt igen då. Så någon gång hvis du får mye til høyre som du venter til, så går det ikke. Og den her også, veldig, veldig fin hvis du skal bevege deg egentlig overalt, eller hvis du skal bevege deg videre i denne bevegelsen her, litt sånn slangeformat. Så den her, veldig, veldig grei å gjøre altså. Den her tok litt tid faktisk for meg å få starten og faktisk klar opp. Så mappet er enda, enda lengre. Jeg trodde vi en gang kom oss halvveis, så det er veldig, veldig langt. Det er basically bare følg etter mappet. Det er ganske common sense på hvordan ting er. Og så regner jeg med at du klarer det resten. Og så er du klar til å varme opp. Nå kjenner jeg allerede hender. Nå skal jeg senke pulten her, og så skal jeg sette meg. Og så skal jeg begynne å game Fortnite nå med en eneste gang. For nå har jeg det hender. Nå har jeg varmet opp i over en halvtime faktisk med å vise dere i videoen her mine tre beste oppvarmekurses. Jeg håper virkelig satt veldig, veldig stor pris på videoen her. Jeg håper at du tok med noen maps og klarer å bli enda bedre i Fortnite. Det handler om terping, og terping gjør det om igjen, gjør det om igjen, gjør det om igjen. Og ordtaket, øvelse gjør mester, det er sant. Det er ingen, absolutt ingen som er født verdensmester av. Ronaldo, Petter Northug, Klæbu, de er ikke født til verdensmester da. De har trent hardt som bare det, og de har funnet ut sin egen metode og måte på å klare å gjøre det til sitt beste. Til sin fordel egentlig. Og selvfølgelig så har det også noe om å ta, eller ikke ta, men å lære fra den beste. Det handler om teknikken, ikke sant? Sånn som, jeg trener jo veldig mye, og det er så stor forskjell på hvordan jeg kjenner. For eksempel hvis jeg trener bryst, hvis jeg trener biceps, for eksempel holder jeg sånn, eller sånn, eller sånn. Det er bare en sånn bitteliten vridning, så skjønner jeg mye bedre på muskelgruppa som jeg ønsker å ta. Og sånn er det i trening, egentlig. Basically. Så i alle fall, tusen takk for at du så på videoen her. Håper du digger den, ta og legge en stor tommel opp, ta og legge en kommentar i kommentarfeltet på ditt favoritt oppvarmingskurs. Og så får du ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, så snakkes vi. Ha det godt! I promise.